Leksjon 1. Kulinariske herligheter. Det var utrolig, jeg hadde den beste sushi og ramen i livet mitt. Det høres fantastisk ut. Hvor dro du for å spise? Jeg besøkte et lite sted i sentrum som spesialiserer seg på japansk mat. Jeg har hørt at restauranten har et fantastisk rykte for sine ferske ingredienser. Ja, hver bit var full av smak. Jeg kunne ikke få nok. Jeg kan bare forestille meg. Teksturen til perfekt kokte nudler er uslåelig. Absolutt. Jeg prøvde til og med noen unike rundstykker jeg aldri hadde sett før. Jeg elsker å prøve nye retter. Det er alltid spennende å oppdage nye smaker. La oss planlegge en tur dit sammen. Jeg vil gjerne dele den opplevelsen med deg. Leksjon 2. Globaliseringsdebatt. Et tema som har vært mye debattert i nyere tid er globalisering. Ja, selv om det er liten konsensus om hva det faktisk er virkningen ubestridelig. Nøyaktig. Det påvirker økonomier, kulturer og til og med miljøet. Jeg synes det er interessant hvordan ulike mennesker ser på globalisering på ulike måter. Ja, noen ser det som en mulighet for vekst, mens andre ser på det som en trussel. Det er viktig å vurdere flere perspektiver for å forstå kompleksiteten. Absolutt. La oss fortsette å diskutere disse synspunktene for å få dypere innsikt. Jeg ville elske det. Å engasjere seg i disse samtalene kan virkelig utvide vår horisont. Ja, det er viktig å forstå nyansene i globaliseringen i dag. Leksjon 3. Reiseinnstillinger. Ja, jeg har vurdert toget som et alternativ, men jeg foretrekker bekvemmeligheten av en taxi. Det gir mening. Drosjer kan være mer direkte og spare tid. Nøyaktig. Spesielt når jeg har bagasje eller når jeg har det travelt. Jeg er enig. Det kan også være mer behagelig å reise på den måten. Ja, og jeg liker å bli satt av rett ved inngangen til destinasjonen min. Absolutt. Den bekvemmeligheten er vanskelig å slå. La oss planlegge transportalternativene våre på forhånd for turen. God idé. Det vil hjelpe oss å unngå stress i siste liten. Jeg er spent på å få mest mulig ut av reiseopplevelsen vår. Leksjon 4. Shopping essentials. Og vi kan ikke glemme toalettpapir. Det er et must-have. Godt poeng. Det er en av de viktigste tingene du ikke skjønner at du trenger før den er borte. Nøyaktig. Noe annet du synes vi bør legge til handlelisten vår? Ja, vi bør definitivt inkludere noen rengjøringsmidler også. Det høres smart ut. Det er viktig å holde alt ryddig. Absolutt. La oss også ta litt snacks til uken. Flott idé. Sunn snacks kan holde oss energiske. Ja, og de er perfekte når vi blir sultne mellom måltidene. Jeg er glad for at vi organiserer handlelisten vår sammen. Leksjon 5. Cowboy-tradisjon. Det var mindre arbeid for cowboyer, men store rancher bruker dem fortsatt til å samle storfe for merkevarebygging eller for salg selv i dag. Det er interessant. Det er utrolig hvordan noen tradisjoner forblir relevante.
Ja, ferdighetene til en Ko-bø fortsatt høyt verdsatt i ranching. Absolutt. Deres ekspertise avgjørende for å forvalte husdyr effektivt. Jeg elsker hvordan dette yrket har utviklet seg, men likevel holdt seg tro mot røttene. Ja, det en fascinerende blanding av historie og moderne praksis. La oss utforske mer om livet til cowboyer og deres rolle i dag. Jeg ville elske det. Å forstå deres bidrag kan være ganske opplysende. Jeg gleder meg til å lære mer om denne unike livsstilen. Leksjon 6. Balanserte måltider. Å spise et balansert kosthold betyr å inkludere ulike matgrupper i hvert måltid. Jeg helt enig. Det viktig for å opprettholde god helse. Ja, å ha en rekke næringsstoffer hjelper kroppen vår til å fungere ordentlig. Absolutt. Det holder energinivået vårt oppe gjennom dagen. La oss sørge for å planlegge måltidene våre med dette i tankene. Flott idé. Vi kan inkludere frukt, grønnsaker, proteiner og korn. Ja, og vi bør prøve å eksperimentere med nye oppskrifter også. Jeg elsker det. Matlaging kan være en morsom måte å utforske ulike smaker på. Jeg gleder meg til å lage deilige, sunne måltider sammen. Leksjon 7. Musikalsk reise. Så mye som jeg gjør, spilte jeg mest piano, men jeg lærte også å spille trommer. Det imponerende. Det flott at du har så forskjellige musikalske talenter. Ja, å spille forskjellige instrumenter gir meg en bredere forståelse av musikk. Absolutt. Hvert instrument har sin unike lyd og følelse. Jeg elsker hvordan å spille trommer gir musikken min en annen rytme. Ja, det må være spennende å holde takten med trommene. Det det virkelig. Jeg liker å jamme med venner som også spiller andre instrumenter. Det høres så gøy ut. Å samarbeide musikalsk kan være en stor opplevelse. Jeg vil gjerne dele noen av mine favorittstikker med deg en dag. Leksjon 8. Fritidsaktiviteter. Det høres givende ut. Hva liker du å gjøre på fritiden? Jeg elsker å utforske nye hobbyer, spesielt alt relatert til kunst og kreativitet. Det fantastisk. Kunst kan være en så tilfredsstillende måte å uttrykke seg på. Ja, jeg synes det utrolig tilfredsstillende å skape noe vakkert. Jeg helt enig. Det også et flott utløp for stress. Absolutt. Jeg liker også å tilbringe tid utendørs når jeg kan. Naturen har en måte å forfriske sinnet og sjelen på. Ja, jeg føler meg alltid forringet etter en fottur eller en tur i parken. La oss planlegge noen utendørsaktiviteter sammen snart. Leksjon 9. Eventyrlige aktiviteter. Gjorde du noen eventyrlige aktiviteter i ferien? Ja, jeg gikk tur og prøvde å surfe for første gang. Det høres spennende ut. Hvordan var surfeopplevelsen? Det var utfordrende, men utrolig gøy. Å ri på bølgene var en fantastisk følelse. Jeg kan bare forestille meg. Klarte du å stå på brettet? Ja,
Det gjorde jeg. Det tok noen forsøk, men når jeg først fikk taket på det, var det spennende. Hva med fotturer? Hvor gikk du? Jeg vandret i fjellet, utsikten fra toppen var fantastisk. Det høres ut som en perfekt blanding av eventyr og natur. Leksjon 10, motevalg. Jeg vil gjerne ha tilbakemeldinger på hvilke solbriller som ser best ut. Sikker? Jeg trenger solbriller som passer til sommerantrekkene mine. Det er en smart idé. Det er alltid godt å ha allsidig tilbehør. Nøyaktig. Jeg vil ha noe stilig, men også praktisk for solfylte dager. La oss se på forskjellige stiler, kanskje noe klassisk eller trendy? Jeg lener meg mot en klassisk form, det går aldri av moten. Godt valg. Klassiske solbriller kan utfylle ethvert utseende. Ja, og jeg vil at det skal være holdbare for utendørsaktiviteter også. La oss finne det perfekte paret som dekker alle dine behov. Leksjon 11, kjøp av tilbehør. Det er en butikk i sentrum som har et stort utvalg av fasjonabelt tilbehør. Det høres ut som det perfekte stedet å finne noen unike gjenstander. Ja, de har alt fra smykker til håndvesker. Jeg elsker butikker, de har alltid noe spesielt som du ikke finner andre steder. Absolutt. La oss sjekke det ut denne helgen. Jeg kan ikke vente. Jeg ser etter et statementstykke for å heve antrekkene mine. Det er en god idé. Tilbehør kan virkelig forvandle et utseende. Ja, og jeg elsker å eksperimentere med forskjellige stiler. La oss gjøre det til en morsom dag og utforske alle alternativene. Leksjon 12, Paris-utforskning. Vel, Paris er et must-besøk for sine ikoniske landemerker og kunstneriske kultur. Absolutt. Eiffeltårnet og Louvre er øverst på listen min. Ja, og ikke glem de sjarmerende gatene i Montmartre. Jeg har hørt at utsikten fra Sacré-Cœur er fantastisk. Det er det virkelig. I tillegg er atmosfæren i Paris ulik noe annet sted. Jeg kan ikke vente med å nyte litt autentisk fransk mat mens vi er der. Ja, å prøve croissanter og makroner er et must. Jeg er spent på å utforske kaféene og nyte den parisiske stemningen. La oss planlegge reiseruten vår for å få mest mulig ut av tiden vår der. Leksjon 13, markedsføringsstrategier. God idé. Hva med målrettede annonser? Ja, det har vært effektivt før for å nå publikummet vårt. Målrettede annonser kan virkelig hjelpe oss med å komme i kontakt med potensielle kunder. Absolutt. Vi kan fokusere på demografi som er mest interessert i produktene våre. La oss analysere de tidligere kampanjene våre for å se hva som fungerte best. Ja, og vi bør vurdere nye plattformer for å utvide rekkevidden vår. Jeg er spent på å brainstorme kreative ideer for vår neste kampanje. Jeg også. Sammen kan vi finne på noe effektfullt. La oss sette opp et møte for å diskutere strategiene våre i detalj. Leksjon 14, detox på sosiale medier. Ikke noe problem.
Fortell meg hvordan det går. Jeg kan bli med deg på en detox på sosiale medier. Det høres ut som en god idé. Det kan være forfriskende å ta en pause. Absolutt. Å koble fra en stund kan bidra til å rense sinnet. Ja, det lar oss fokusere på virkelige interaksjoner og opplevelser. Jeg tror det er viktig å finne balanse i våre digitale liv. Definitivt. Jeg er spent på å se hvordan jeg føler meg etter detoxen. La oss støtte hverandre i denne tiden. Det vil gjøre det enklere. Jeg er enig. Jeg ser frem til mer meningsfulle øyeblikk. La oss holde hverandre ansvarlige og dele våre erfaringer. Leksjon 15. Overnattingspreferanser. Greit. Vil du ha en enkeltseng eller dobbeltseng? En enkeltseng ville være greit for meg. Jeg liker å ha min egen plass. Det gir mening. En enkeltseng kan være koselig og komfortabel. Ja, det er perfekt for en god natts søvn etter en lang dag med utforsking. La oss også be om et rom med fin utsikt. Det er en god idé. Å våkne til en vakker utsikt er alltid hyggelig. Jeg skal sjekke med hotellet for å se hvilke alternativer de har tilgjengelig. Takk. Jeg setter pris på at du tar vare på detaljene. Ikke noe problem. Jeg er spent på turen vår. Leksjon 16. Landemerker i London. Mange av de mest kjente bygningene i London ligger i et lite sentralt område. Ja, det er utrolig hvor mye historie som er pakket inn på en så liten plass. Området inneholder flere enorme landemerker som tiltrekker seg millioner av besøkende. Jeg gleder meg til å se Tower i London og Buckingham Palace personlig. Absolutt. Hvert nettsted har sin egen unike historie å fortelle. Jeg elsker hvordan å gå gjennom byen kan føles som å gå tilbake i tid. Ja, arkitekturen og historien er virkelig fengslende. La oss sørge for å ta mange bilder mens vi utforsker. Definitivt. Denne turen vil bli fylt med uforglemmelige minner. Leksjon 17. Påsketradisjoner. Tradisjonelt har påsken vært en av de viktigste høytidene i den kristne tro. Ja, den feirer Jesu oppstandelse, som er sentral i kristendommen. Absolutt. Mange familier har unike tradisjoner å observere i løpet av denne tiden. Jeg elsker hvordan det bringer folk sammen for feiringer og refleksjon. Ja, og festmåltidene og aktivitetene gjør det enda mer spesielt. Jeg nyter eggjakteene og pynten som følger med påsken. Det er en gledelig anledning fylt med håp og fornyelse. Jeg gleder meg til å se hvordan samfunnet vårt feirer dette året. La oss sørge for å delta i lokale arrangementer og tradisjoner. Leksjon 18. Løse gåter. Fullført etter å ha løst et puslespill, er det som en mental treningsøkt som gjør at du føler deg fornøyd. Absolutt. Det utfordrer hjernen din på en så morsom måte. Ja, og følelsen av prestasjon etter å ha fullført et tøft puslespill er utrolig. Jeg elsker hvordan det holder tankene mine skarpe samtidig som den er underholdende. Nøyaktig.
Det er en fin måte å slappe av etter en lang dag. La oss gjøre det til en vane å gjøre oppgaver sammen regelmessig. Jeg ville elske det. Det er alltid hyggeligere med selskap. Ja, vi kan dele tips og strategier underveis. Jeg er spent på å se hvor mange gåter vi kan takle sammen. Leksjon 19, kollektivtransport. Vi har et godt sammenkoblet buss- og T-banenett i byen. Det er flott å høre. Det gjør det mye lettere å komme seg rundt. Ja, de er rimelige og praktiske for daglig pendling. Jeg setter pris på at offentlig transport også kan redusere trafikkbelastningen. Absolutt. Det er et mer bærekraftig alternativ for å reise. Jeg elsker hvor tilgjengelig det er for alle, inkludert turister. Ja, det lar folk utforske byen uten å måtte parkere. Jeg gleder meg til å bruke buss og T-bane under mitt besøk. La oss planlegge rutene våre på forhånd for å få mest mulig ut av det. Leksjon 20. Arbeidsplassetikk. Rettferdig konkurranse er avgjørende på enhver arbeidsplass for å sikre at alle har en sjanse til å lykkes. Jeg er helt enig. Det skaper et sunt miljø for ansatte. Ja, og det forhindrer enhver følelse av harme blant teammedlemmer. Absolutt. Tydelig kommunikasjon om forventninger er viktig. På den måten vet hver ansatt hva de skal gjøre og ikke gjøre. Nøyaktig. Det fremmer en følelse av tillit og teamarbeid. La oss sørge for at vi fremmer disse verdiene i arbeidskulturen vår. Jeg ville elske det. Det er viktig for vår kollektive suksess. Sammen kan vi skape en støttende atmosfære for alle. Leksjon 21. Advokattale. Igjen i kveld, i deres navn, har jeg kommet hit for å snakke for dem. Det er mektig. Det er viktig å ta til orde for de som ikke kan snakke for seg selv. Ja, jeg føler et sterkt ansvar for å øke bevisstheten om problemene deres. Absolutt. Stemmen din kan gjøre en betydelig forskjell i livene deres. Jeg ønsker å fremheve utfordringene de møter, oppmuntre til handling. Det er et fantastisk mål. Det er viktig å inspirere andre til å engasjere seg. Ja, sammen kan vi skape en bevegelse for positiv endring. Jeg er stolt av deg for å ta dette initiativet. Takk. La oss brainstorme hvordan vi kan spre dette budskapet videre. Leksjon 22. Arbeidsdiskusjon. Hei. Har du 1 minutt? Jeg ville diskutere noe med deg. Ja da, jeg har litt tid. Hva tenker du på? Jeg har tenkt på det kommende prosjektet vårt og hvordan vi kan forbedre det. Det høres flott ut. Jeg er alltid åpen for å diskutere nye ideer. Jeg tror vi kan ha nytte av mer samarbeid mellom teamet. Absolutt. Å jobbe sammen kan øke kreativiteten og produktiviteten. La oss planlegge et møte for å samle alles innspill. Ja, på den måten kan vi sikre at alle føler seg involvert og verdsatt. Jeg er spent på å se hva vi kan finne på som et lag.
Leksjon 23. Lære å kjøre. Ja, jeg studerer veireglene nå. Det er spennende å få den kunnskapen. Det er fantastisk. Å lære å kjøre bil åpner for så mange muligheter. Absolutt. Jeg kan ikke vente med å føle friheten ved å gå på veien. Ja, å ha en lisens vil gjøre reisen mye enklere. Jeg gleder meg også til å kjøre til steder jeg aldri har vært før. Det høres ut som et eventyr. Trener du regelmessig? Ja, jeg prøver å sette meg bak rattet så ofte jeg kan. Det er den beste måten å bygge opp selvtillit og forbedre ferdighetene dine. Jeg setter pris på din støtte, det motiverer meg virkelig. Leksjon 24. Reisetid. Stor. Hvor lang tid tror du det vil ta å komme seg til flyplassen? Det tar vanligvis rundt 30 minutter, avhengig av trafikken. Det høres fornuftig ut. Det er greit å planlegge på forhånd for eventuelle forsinkelser. Ja, jeg tillater alltid ekstra tid i tilfelle. Jeg tror vi bør sikte på å reise en time for tidlig for å være trygge. Det er en smart idé. Det vil gi oss tid til å slappe av før flyturen. Nøyaktig. Jeg vil unngå rush i siste liten. Jeg også. La oss sørge for at vi har alt pakket og klart til bruk. Jeg er spent på turen vår. Det kommer til å bli et stort eventyr. Leksjon 25. Positive interaksjoner. Vel, å starte med et smil og hilsen hjelper til å bryte isen. Det er en god idé. En varm velkomst setter en positiv tone. Absolutt. Det får folk til å føle seg komfortable og verdsatt. Ja, og det oppmuntrer til åpen kommunikasjon helt fra starten. Hva annet kan vi gjøre for å skape en vennlig atmosfære? Vi kan stille åpne spørsmål for å oppmuntre andre til å dele. Det er et flott forslag. Det inviterer til dypere samtaler. Ja, og vi bør også aktivt lytte til deres svar. Jeg elsker det. Det viser at vi oppriktig bryr oss om hva de har å si. Leksjon 26. Betalingsmåter. I kassen bruker jeg vanligvis kredittkortet mitt for bedre belønninger. Det er smart. Kredittkort tilbyr ofte cashback eller poeng for kjøp. Nøyaktig. Det er en fin måte å maksimere utgiftene mine på. Jeg foretrekker imidlertid å bruke debetkortet mitt til daglige utgifter. Det gir mening. Det bidrar til å holde utgiftene innenfor budsjettet. Ja, og det er lettere å administrere uten å samle opp gjeld. La oss sørge for å holde oversikt over utgiftene våre uansett metode. Absolutt. Budsjettering er nøkkelen til finansiell stabilitet. Jeg er glad vi diskuterer disse viktige temaene. Leksjon 27. Unike suvenirer. Unnskyld meg? Kan du foreslå noe spesielt? Vi ser etter en unik suvenir fra våre reiser. Det er en god idé. Lokalt håndverk lager ofte de beste suvenirene. Jeg er enig.
De bærer på en del av kulturen og historien til stedet. Ja, og håndlagde gjenstander forteller ofte en historie som masseproduserte ikke gjør det. La oss utforske lokale markeder, de har vanligvis et fantastisk utvalg. Absolutt. Å møte lokale håndverkere kan også være en fantastisk opplevelse. Jeg gleder meg til å finne noe meningsfullt å ta med hjem. La oss gjøre søk etter suvenirer til et eventyr i seg selv. Leksjon 28, Beach Confidence. Du har rett. Jeg vil føle meg trygg og stilig på stranden. Absolutt. Alt handler om å velge riktig antrekk. Hva foreslår du for en strandlukk? En fin badedrakt sammen med et lett dekk gjør underverker. Det høres flott ut. Tilbehør kan også gjøre en forskjell. Ja. En bredbremmet lue og solbriller er perfekt. Jeg elsker den ideen. Det gir stil til antrekket. Dessuten beskytter de deg mot solen. Dobbel seier. Nøyaktig. Nå gleder jeg meg til stranden. Leksjon 29, hjembeskrivelse. Huset er malt hvitt. Den øvre delen av huset er laget av rød murstein. Det høres sjarmerende ut. Er det en tradisjonell stil? Ja, den har et klassisk utseende med et moderne preg. Jeg elsker den kombinasjonen. Hvordan er innsiden? Det er koselig med mye naturlig lys og åpne områder. Perfekt for familiesammenkomster. Har du hage? Ja, en liten en med fargerike blomster. Det høres deilig ut. Hagearbeid kan være så avslappende. Det er det virkelig. Jeg liker å tilbringe tid utendørs. Leksjon 30, værønsker. Samme her. Det tapper all energien min. La oss be om kjøligere dager fremover. Ja, en fin bris ville være forfriskende. Hva er favorittsesongen din? Jeg elsker høsten. Fargene er nydelige. Høsten er nydelig. Jeg koser meg med de koselige genserne. Nøyaktig. Det er den perfekte tiden for varmedrikker. Og nyt naturens skjønnhet. Jeg kan ikke vente. Jeg også. Her er det håpet på en rask endring. Leksjon 31, balkongdrømmer. Har du prøvd å sjekke oppføringer på nett for leiligheter? Ja, jeg fant noen få med balkonger og parkeringsplasser. Det høres flott ut. Hvordan ser de ut? Man har en vakker utsikt over byens silhuett. Wow, det må være fantastisk. Er det dyrt? Det er litt dyrt, men verdt det for beliggenheten. Jeg er enig, en balkong kan virkelig forbedre boopplevelsen. Nøyaktig. Tenk deg å ta kaffe ute om morgenen. Det høres perfekt ut. Leksjon 32, bekymringer om personvern. Jeg er helt enig. Det er alarmerende hvordan informasjonen vår lett kan nås. Absolutt. Jeg føler at personvern er en saga blott.
Det får deg til å lure på hvor sikre vi egentlig er på nett. Høyre. Selv enkle ting som surfing kan spåres. Riktignok er det viktig å være forsiktig med hva vi deler. Jeg bruker forskjellige passord for alt nå. Det er et smart trekk. Er det noen apper du anbefaler? Ja, passordbehandlere kan være veldig nyttige. Det burde jeg se på. Det høres ut som en god løsning. Leksjon 33, perfekt brigg. Skjønner det. Hva med vanntemperaturen for brigging? Det er best å bruke vann som er rundt 195 grader Fahrenheit. Interessant. Gjør det virkelig en forskjell? Absolutt. Det får frem smaken av kaffen. Jeg har brukt kokende vann, kanskje det er derfor det smaker. Nøyaktig. Litt lavere temperatur kan forbedre smaken. Det skal jeg prøve neste gang. Noen andre tips? La det trekke i akkurat passe lang tid også. Godt råd. Jeg gleder meg til å lage min neste kopp. Leksjon 34, naturens underverker. Det er så mange typer ender i parken. Ja, og sportsfisken er det også mye av her. Det er utrolig hvor mangfoldig dette økosystemet er. Rundt 80% av skogen består av ulike arter. Det er fascinerende. Kommer du hit ofte? Jeg prøver også. Det er en fin måte å få kontakt med naturen på. Jeg er enig, det er så forfriskende. Har du sett noen sjeldne fugler? En gang så jeg en hegre her. Det var fantastisk. Det vil jeg gjerne se. Naturen har så mye å tilby. Leksjon 35, sengetidsritualer. Det er fint å unngå skjermer og lese en bok før du slår av lyset. Jeg er helt enig, det hjelper meg å slappe av. Jeg har prøvd å etablere en rutine for bedre søvn. Det er en god idé. Hva leser du? Mest skjønnlitteratur, det tar meg til en annen verden. Jeg elsker det. Har du en favorittforfatter? Ja, jeg liker verk av Haruki Murakami. Han har en så unik stil. Jeg leser kanskje en av bøkene hans. Det burde du. Det er en fantastisk flukt. Leksjon 36, en rask samtale. Ta deg god tid med telefonsamtalen, jeg er her. Takk. Jeg setter pris på tålmodigheten din. Ikke noe problem. Det er viktig å håndtere disse tingene med ro. Nøyaktig. Hasting kan føre til feil. Jeg føler meg alltid bedre når jeg tar meg god tid. Ja, det bidrar til å redusere stress. Er du opptatt i dag? Ikke for mye, bare å ta igjen litt lesing. Høres fint ut. Hva leser du? En mysterieroman, det er ganske gripende.